Så tar jeg bare tak I stolen, og så en litt heftig dips for å komme seg opp dit. Så det bare å kjøre ut for, og så... Så vi sjansen på at det går fint. Pleier å gjøre det, altså. Jeg begynte å kjøre lastebil hos Asbjørn Næss Transport I 2015. Når jeg fullastet, så det jo lov å veie 50 tonn. Noe pluss noen frimarginer, men I bunn og grunn 50 tonn. Men det veldig vanskelig å nå den vekta med trelast, med mindre det impregnert. Så jeg blir full opp til taket før jeg blir for tungt lastet. Den 8. oktober 2018 skulle bare nå. Skulle ordne på taket av lastebilen. Og så falt jeg ned, knakk ryggen, og noen ribbein og kranibrudd, og så var det god stemning. Jeg flyttet til Haukeland sykehus, og der konstaterte de ryggmargskade. Som da, du vet egentlig ikke helt hva du får da, før det går noen måneder og ser hvor mye bevegelighet du sitter igjen med. Og for meg så ble det null som I niks. Så da jeg jo lam fra liv og ned da. Nei, vi har nok biler hver dag som leverer for stiltre, men det jo ikke alltid kvantum så stort. Utrolig bra struktur. Det setter jeg pris på, imot det så liten bedrift. Det kjempebra at han har fått en lastebil som tilpasset seg, og at han kan fortsatt jobbe og kjøre og bidra. Og så kommer seg rundt sånn som den lastebilen ordnet, da, så at han kommer seg ut inn. Så har Roy I trøkken, han har kontroll på det meste, og det, lasting går kjapt, og ja, pakken veldig bra pakket ofte, og ja, et lettvinn å ha med å gjøre, lettvinn I last. Jeg sjeldent der med en halvtime, for det står klart å vente på meg, og det setter vi pris på da, vi lastebilsjåfører veldig utålmodig. Så når vi kommer en plass og skal laste, så skulle vi helt vært ferdig I går. Jeg pleier alltid å tute med Darud Sandstorm-tuta mi, for å si fra til han at nå kjørte jeg forbi. Så pleier han å ringe, og så sier han, du Kongsberg? Ja, det ikke så mange andre som har den tuta, så jeg vet ikke hvorfor han spør, men han pleier å gjøre det. Tenker de naboene der jævlig lei av at jeg driver og tuter sånn når jeg kjører forbi her. Men sånn det når broderen jobber over gata. Nei, den tuta superharig selvfølgelig. Den har 30 forskjellige låter. Og den mest morsomme når små barn gir sånn tutetegn med albuen sin. Må jeg bare tute med den og se ansiktsuttrykket dens. Nei, det gøy altså, fordi ja, de blir så glad. Det kun derfor jeg har den. Og fordi det harig.